stjerner og planeter. Overfloden, en elv der ingen har satt sin fot på over 30 år. Bortsett fra komiker Jon Niklas Rønning på jakt etter Brødrene Dahls hemmelighet. Vil han klare det? Følg med i denne forrykende dokumentaren hvor vi går et Fortelleren, hva gjør du her? Jeg kommenterer denne dokumentaren om Brødrene Dahl, svarer fortelleren. Kommenterer dokumentaren? Programlederen er nysgjerrig. Han lurer på om han skal stille flere dumme spørsmål, men bestemmer seg for å gå videre for ikke å forstyrre fortelleren. Det som er fint er at nå har vi det her, fortelleren, og da kan jeg spørre deg om... Programlederen bestemmer seg for å gå videre for ikke å forstyrre fortelleren. Ja, men så det jeg lurer på er hvor vi er. Ha det! Jeg lurer på hvor vi er hen. Ha det! Men du kan svare på hvor jeg er. Ha det! Hvor vi er hen. Ha det! Ha det! Ha det! Ha det! Ha det! Det er en glede for meg å erklære Brødrene Dahls fantastiske skatter for gjenåpnet. Og åpnet dokumentar blir like vellykket. Overraskende gale. Fantastisk spennende. Anderledes. Herlig barnslig. Avsporingsattesystem. Både morsomt og spennende. Kompromissløst fjas. Det er fantastisk, vet du. Det er en slags blanding av, en slags symbiose av absurd syrehumor fra 70-tallet, blandet med ordentlighet og retning fra 80-tallet. Og det kan vokse inn i evigheten, det. Da befinner jeg meg på selveste overfloden, og målet nå var å få et intervju med Knut Lystad og Lars Mjøen, altså selveste Gaus og Roms. Men de kunne ikke før om 3 uker, så da må jeg rett og slett bruke et godt gammelt Brødrene Dahl-triks. Hei gutter! Hei! Hei! Hva, hei, hei! Hyggelig, hva driver dere med? Ja, jeg driver og fisker litt, som du ser. Ja, du strikker, Knut? Nei, jeg fisker, altså. Fisker? Ja, altså garn, jeg kaster garn, ikke sant? Ja, men da kommer jeg opp, jeg gutter. Ja, hyggelig å være tilbake igjen på overfloden. Ja, veldig hyggelig. Det er 30 år siden jeg var her, tror jeg, omtrent. Temmelig nøyaktig. Det er 31 år siden jeg var der, men det er mulig du var der året etter. Kommer an på hvordan du regner det, vet du. Ja, det er det. Det er juliansk og gregoriansk tenking. Men jeg husker da vi skulle begynne, altså helt i begynnelsen da vi filmet Drøvel, her oppe faktisk, akkurat her, så sa, husker jeg, da hadde vi sånn kakkeuniform, ikke sant? Trond hadde jo tropehjelm i propell på, jeg hadde, du hadde jo speiderhatt, jeg hadde sånn australsk, og brettet opp en del med leopardskinn, og hadde feltflasker, og så gikk vi ut i helt tatt, og så sa Trond plutselig, der kommer det 2 fiskere, kom igjen Knut, nå går vi bort. Og så gikk vi bort til de, og så sa vi, ja, så hello, kan vi få se på fiskekort, har dere fiskekort? Og så visste jeg at de var svensker, så de ante ikke hvem vi var, og de tok oss helt, helt alvorlig. Helt alvorlig. Ja, ja, se her. Ja, det er greit. De hadde det. Ja, det er sikkert en god historie fra Norge når de kom hjem. Nordmenn er gærne. Det er ikke bare Fleksnes, det er flere av dem. Du skulle sette de vaktene der, med propell på hatt og greier. Det var helt utrolig. Hva var hele liksom, bakgrunnen for Brødrene Dahl? Vi hadde jo egentlig da laget Nynytt. Altså, vi var jo da, jobbet da for underholdningsavdelingen i NRK, og så kom Ada Haug i Barn og Ungdom og spurte om vi kunne lage et magasinprogram, Trond og Lars Gjennang. Halvtimens magasinprogram. En serie på 6 programmer. Og så begynte vi med det, lagde forskjellige... Ikke 6 programmer. Dette er jo barnet. Det er barnet, ok, ja. 5 programmer. Så begynte vi å lage forskjellige elementer til det, og så kom Mada plutselig og sa, gutter, jeg vil ikke ha halvtimens magasinprogram, vi har 10 minutter. Altså, da ble det litt kort med magasinprogram, så da valgte vi en av de elementene vi hadde funnet på, og det var da en padletur, som skjedde guttetur i kano, opptagelsesreise. På overfloden så var det en elv som lå rett i utkanten av Oslo, altså i ødemarken. Og det ble det. Og så ble det, så først så sa han, skulle det da bli 5, 6, 10 minutter? Og så, nei, vi gjerne 10, og så ble det 12, og så ble det 15 minutter, og så ble det plutselig mye mer etter hvert. Og så ble det, og den første serien het faktisk ikke Brødrene Dahl og Professor Drøvels Hemmelighet, den heter bare Professor Drøvels Hemmelighet. Og dette er viktig. Ja.
Det veldig viktig, fordi da trodde vi ikke at det skulle bli noe flere, så den het bare, det var liksom ikke noe. Brødendal var bare noen tilfeldige... Det var det som interessant, var at Brødendal ble jo nesten mer berømte enn liksom KLM etter hvert. Og det jeg veldig imot. Nei da, det bare hyggelig, selvfølgelig, ja da. Og det jo noe med at folk likte disse personlighetene, men dere hadde ikke tenkt dette her som noe annet enn transportetapper, ikke det riktig? Mellom sketsjer i den første serien? I den første serien, ja. Så var det den røde tråden, og så var det en hel haug med små sketsjer, absurde sketsjer, og den gangen så var det vel nesten det første programmet som ikke hadde litt sånn pekefinger barnetv-underholdning. Det var fritt frem for ren fantasi, og det hadde de nesten aldri hatt før. Hvor viktig har Brødrene Dal vært for norsk barneunderholdning, tror du? De har vært ganske viktige, gitt at det var jo et familieprogram. Det var et program som hele familien kunne sitte og le og kose seg med, far og mor og barna. Og så ble de ble trendsettere, fordi det var mange sånne sayings som ble tatt opp av barn og unge. Univers, en uendelighet av stjerner og planeter, det gikk jeg rundt og sa jeg som, ja det var jo 19 år da i 79 men jeg synes det var fantastisk morsomt å hente opp mange av replikkene deres den første serien Professor Drøvels hemmelighet, der var ikke fortelleren så mye mer som i de andre seriene, men altså dette med universet, det ble jo en landeplage Det ble den, det var faktisk, den var så populær akkurat den setningen der at jeg måtte ha, når vi reiste på turné med Primavera, så måtte jeg ha det som egen avdeling, for folk ropte, ta universet! Så måtte jeg kjøre univers. Og så hadde vi en ting som slo meg også, det var Gaus, Roms og Brumunddal. Ja. Og så tenkte jeg på det. Det der kunne jeg ha kommet på, altså. det var såpass enkelt, men likevel så genialt. Ja. Vi kjenner alle til brødrene Gaus, Roms og Brumunddal, men hva med resten av Dahl-familien? Vi har listen over de ukjente dalene, og til å fremføre listen så må vi gå inn i en slags sånn Petter Skjerven-aktig modus, litt sånn typisk norsk univers. Hjertelig velkommen til Typisk Dahl! Alle kjenner vi Gaus, Roms og Brumunddal, men vi vet lite om resten av familien Dahl. Vi har en far som heter Halling Dahl. Så har vi da Joste og Snerting, og Nesa som heter Mari Dahl. Og så har vi også en rallykjører som fetter. Han heter Gass P. Dahl, P-en på Petter. Vi har en forkjølet fetter som heter Ufødomme Dahl. Og så har vi en fetter som ja, på den homofile siden, han heter Dill Dahl. Vi har en del andre fettere også i familien. Vi har C. Norges Blomster Dahl, C-en som for Kristian. Og så har vi da en tagger som heter Vann Dahl. Og så har vi da to andre daler, tvillinger som nettopp ble født. Det første av nyttårsdal, og de ble født med en dals mellomrom. Ja, da har vi hørt om resten av Dahl-familien, men hva var opphavet til navnene Gaus, Roms og Brumunddal? Vi spør Knut og Lars, men i autentisk type norsk stil, så må vi bytte locations veldig ofte, slik at det blir lekent visuelt og høyere tempo i sendingen. For hva var egentlig opphavet til navnene Gaus, Roms og Brumunddal, Knut og Lars? Vil du ha? Da vi lagde, for det første da vi lagde Brødendal, så skulle vi ha noen erkenorske brødre, som, og vi var inne på flere andre navn først, da vi var inne på Berg og Foss, altså Ule, Hvitting, men så var det ingen av oss som ville hete Høne, så det ble ikke Foss, så ble det Dal til slutt, og så var det, og det var også fordi da hadde vi, altså vår onkel Thor Heier Dahl. Det var helt åpenbart at professor Drøvels hemmelighet inneholdt så mange spennende fasetter på humor at vi var nødt til å få det med oss. Og det skal vel ikke stikke under stol at det også ble brukt som godt påfyll til forspillet. Da vi begynte å skrive så ante ikke hvordan vi skulle slutte. Nei. Vi hadde professor Drøvels hemmelighet helt til den siste episoden så ante vi ikke hva hemmeligheten var. Nei, men at det at han kom ut, jeg husker i Aftenposten tror jeg skrev det var et Columbi-egg, det var en helt genial løsning. Men alle barn som sendte brev til NRK til barneavdelingen der, de var dypt skuffet, for de hadde selvfølgelig ønsket seg en ordentlig, konkret slutt. Det må ha vært vanskelig å matche, altså når vi lagde spektralscenen, matche de forventningene som var etter Drøvel, for dere ventet det, og da 4 år med å lage en ny serie. Ja da. Vi trodde jo ikke at det skulle være spennende helt til den første. Altså det var jo egentlig bare morsomt, det var bare sketsjer. Og så var det sammenbundet med at i hver tredje episode omtrent så viste vi frem et bilde av Drøvel, så har dere sett denne mannen her? Og så var det liksom sambindingen. Men da vi hørte etterpå at ungene syntes det var det var så spennende. Det var spennende? Hvor da? Vi skjønte ikke at det var spennende. Så da vi skulle lage, da var det bedre om å lage en serie til da, så tenkte vi, hvordan skal vi gjøre det for å bli den skal bli enda morsommere enn den forrige? Og det vanskelig å få til, så vi tenkte siden den for barn, så var det bedre å fokusere på akkurat det de hadde tenkt på, det med spenningen. Og så lagde vi en mye mer dramatisk
oppbygd historie som ikke var noe morsom. Som, nei, men det var egentlig litt sånn spesielt, fordi da den andre kom, altså spektralscenene, så syntes de voksne at den ikke var så god som forrige, mens barna syntes den var bedre enn den forrige. Ja, det er faktisk sant.